I denne saken må jeg bare vise til brevet som jeg allerede har skrevet til komiteen om saken 9. februar 2015. Salget av Rjukan sykehus ble godkjent av meg i foretaksmøtet 7. oktober 2015. Departementet fastsetter årlig på bakgrunn av Stortingets vedtak økonomiske krav og rammer for helseregionene. De regionale helseforetakene skal sørge for måloppnåelse og for en forsvarlig drift innenfor disse rammene. Å gi bort verdier fra spesialisthelsetjenesten ville vært i klart strid med dette. Departementet vurderer en gave eller salg til underpris fra spesialisthelsetjenesten til kommunen som en formueoverføring mellom to sektorer. Helseforetaksloven åpner ikke for å gi eiendom i gave eller å selge eiendom til en pris som åpenbart er lavere enn markedspris. En sånn sak må fremmes som budsjettsak for Stortinget. Det har ikke vært aktuelt for regjeringen å fremme en sånn sak knyttet til Rjukan sykehus. Likebehandling må være det bærende prinsippet både i denne saken og i forhold til tilsvarende saker i fremtiden. Helseforetakene både har hatt og vil i fremtiden ha behov for å selge eiendom. Helseforetakene skal ikke sitte med bygg de ikke har behov for, men å selge og benytte disse verdiene til videre utvikling av spesialisthelsetjenesten, nettopp av hensyn til pasientene. Å gi bort eiendom fører til inntektstap og reduserer mulighetsrommene for helseforetakenes videreutvikling, i denne tilfellet Sykehuset Telemark. Stortinget bevilger på postnivå, og dersom vi mener at det kommunale tilbudet skal styrkes på bekostning av spesialisthelsetjenesten, må Stortinget klart ta stilling til det. Jeg er glad for at komiteens flertall peker på at det ikke er noen forskjell mellom denne salgssaken og en rekke andre salgssaker som har vært håndtert innenfor spesialisthelsetjenesten siden 2012. De som tar det ord i denne saken for å gi sykehusbygg i Telemark til gave til Rjukan kommune, eller Tinn kommune, gir i realiteten en gave der de sender regningen til noen andre, nemlig de andre pasientene i Sykehuset Telemark. Og Sykehuset Telemark blir de som blir sittende igjen i tilfelle med regningen på den gaven som mindretallet i Stortinget i dag ønsker å gi Tinn kommune. Hvis det er sånn at en ønsker å kompensere Tinn kommune ytterligere enn det Stortinget allerede har gjort for at sykehuset i Rjukan ble nedlagt, så har en fullt muligheten til det i de ulike budsjettene en behandler i Stortinget. Men da bør Stortinget i tilfelle prioritere midler til dette, og ikke be Sykehuset Telemark om å finne de midlene og prioritere dette på bekostning av det som er Sykehuset Telemark sin oppgave, også en oppgave som de har fått av Stortinget. Det blir replikkordskifte begrenset til 5 replikker. Første replikant er representanten Torgeir Micaelsen. Micaelsen, vær så god. Jeg legger merke til at mens helseforetaket veldig sterkt har argumentert med de EØS-rettslige dimensjonene ved en sånn type sak, så gjør ikke helseminister Bent Høie det. Han argumenterer heller langs det mer prinsipielt økonomiske spor, og derfor mener jeg det er greit å få avklart et par forhold. Det ene er det slik at det er helseministerens standpunkt, også da regjeringens standpunkt, at det aller viktigste for helseforetaket Sykehuset Telemark er å få solgt det til markedspris, og at det nærmest da er helt ubetydelig hva det eventuelt skal drives i nåværende bygg. Altså vil det for eksempel være slik at det er greit at det drives hotell, kjøpesenter eller andre typer kommersielle aktiviteter, bare kjøpesummen er til den prisen som er lagt på finn.no? Statsråd Bent Høie, vær så god. Nei, og det er derfor jeg allerede har fulgt opp det som jeg oppfatter må være innholdet i Arbeiderpartiet sitt forslag i dag, nemlig ønsket om å finne en god løsning med kommunen. Derfor er det gitt føringer i foretaksmøtet om at bygget skal tilbys kommunen først. Men da er det veldig lurt at de som har kompetansen på å vurdere byggets eiendom, de som sitter med det økonomiske ansvaret, er de også som forhandler om hva som bør være den fornuftige prisen mellom de to partene. Jeg har ikke tenkt å opptre som amatørene som stiller opp i TV-programmet Solgt, og prøver å finne priser som passer bedre enn det som de profesjonelle her finner frem til. Og de forholdene som representanten Micaelsen trakk frem, er helt riktig forhold som vil påvirke prisen, men jeg tror det er lurt at Sykehuset Telemark og Tinn kommune diskuterer de forholdene, at vi ikke gjør det her i Stortinget.
Torgeir Micaelsen til replikk nummer 2, deretter Geir Jørgen Bekkevold. Micaelsen, vær så god. Ja, jeg takker for svaret. Jeg synes dette var litt mer oppløftende enn de svarene som både statsråden og til dels også regjeringspartienes representanter har argumentert så langt med, og også representanten Bård Hoksrud, som til de grader har klart å lære seg talepunktene fra Finansdepartementet på svært kort tid etter at han ble medlem av helsekomiteen. Fordi denne saken er ikke svart-hvitt. Statsråd Høie kan helt sikkert bekrefte i replikkordskiftet her etterpå at det har vært saker før der det utgangspunktet foreligger en såkalt markedsverdi, men det er, som alt annet mange steder i Norge, vanskelig å anslå hva som skal være riktig markedspris. Og derfor foreslår heller ikke Arbeiderpartiet at vi skal støtte forslag som gir bort sykehuset i gave, eller bidra til å gi en eksakt pris. Men jeg vil gjenta spørsmålet på en litt annen måte. Hva vil statsråd Bent Høie aktivt bidra til for å finne en minnelig løsning i saken, i stedet for å bare skyve alle prinsipielle sider foran seg? Statsråd Bent Høie, vær så god. Jeg mener representanten Hoksrud og de andre som har hatt ordet for regjeringspartiene og fra Venstre i denne saken, har vært veldig tydelige på det viktige prinsipielle, som jeg opplever at også Arbeiderpartiet er enig i, nemlig begrunnelsen for å ikke støtte Senterpartiets forslag. Når det gjelder Arbeiderpartiets forslag, så mener jeg at det er ivaretatt gjennom foretaksmøtet, der jeg har sagt at en skal først forsøke å finne en løsning med kommunen. Og det er helt i tråd med sånn som det er gjort tidligere også, som også representanten er inne på. Men hvis Stortinget nå hadde vedtatt Arbeiderpartiets forslag i etterkant av de føringene som jeg allerede har gitt i foretaksmøtet, så ville det blitt oppfattet som at en hadde grepet seg inn i disse forhandlingene som nå pågår. Jeg tror det vil være en stor fordel, som representanten Hoksrud er inne på, at Stortinget nå blir ferdig med denne saken, sånn at de som skal forhandle, kan forhandle seg ferdig. Neste replikant er representanten Geir Jørgen Bekkevold, deretter Per Olaf Lundteigen. Bekkevold, vær så god. Ja, god president. I dag så leier Tinn kommune 1070 kvadratmeter av sykehusbygget til legevakt og andre kommunale tjenester, som for eksempel rehabilitering. Statsråden godkjente utviklingsplanen for Sykehuset Telemark helseforetak i et foretaksmøte 5. juni 2014. Og ifølge godkjent utviklingsplan skal det fortsatt være sykehustilbud på Rjukan, etter at akutt- og døgntilbudet ble lagt ned. Blant annet ble det i utviklingsplanen lagt opp til dagtilbud som dialyse, cellegiftbehandling og spesialistpoliklinikker, røntgen og laboratorietjenester på Rjukan. Og ut ifra at denne utviklingsplanen fremdeles gjelder, så er det jo ganske oppsiktsvekkende at statsråden godkjenner salg av Rjukan sykehus, der det fortsatt skal drives offentlige spesialisthelsebud også fremover. Og i og med at salg av sykehus ikke var en del av utviklingsplanen for 2014-2016, så må jeg få lov til å spørre helseministeren, er det slik at de premissene som lå til grunn for denne utviklingsplanen nå er endret? Statsråd Bent Høie, vær så god. Nei, premissene er ikke endret, men som jeg også sa i mitt innlegg, at når spesialisthelsetjenesten sitter på store bygningsmasser som de selv ikke bruker vesentlige deler av, så er det fornuftig at de ser på muligheten for salg av dette. Men i denne saken så er det også, som føringen lå fra foretaksmøtet, ville det vært en god løsning om det var kommunen som kjøpte bygget. Men jeg har ikke tenkt å gi Sykehuset Telemark sånne føringer i denne saken som vil innebære at Tinn kommune som forhandlingsmottat kan diktere den prisen som de ønsker å betale. Her må nettopp de to partene møtes og finne en fornuftig løsning her i fellesskap. Føringer fra meg eller Stortinget som innebærer i praksis at Tinn kommune bare kan diktere prisen, vil gå på bekostning av de andre pasientene som Sykehuset Telemark har ansvar for. Neste replikant er representanten Per Olaf Lundteigen, deretter Torgeir Knag Fylkesnes. Lundteigen, vær så god. President, statsråden sier at premissene er ikke endret, altså at utviklingsplanen for Sykehuset Telemark, som statsråden godkjente 5. juni 2014, står ved lag. Og i den utviklingsplanen står det jo definert hvilke spesialisthelsetjenesteområder som skal utøves ved Rjukan sykehus.
Det det som det springende punktet, og mitt spørsmål da så enkelt. Vil statsråden si at Rjukan sykehus I dag I drift? Statsråd Bent Høie, vær så god. Nei, det ikke sykehusdrift på Rjukan sykehus I dag, I tråd med de føringene som også ligger I Nasjonal helse- og sykehusplan, som Stortinget har sluttet seg til. Det spesialisthelsetjeneste der, men det ikke et nærsykehus, eller et lite akuttsykehus som begrep. Sånn at det ikke spesialisthelsetjeneste I dag. Når det gjelder henvisningen som representanten Toppe hadde til spesialisthelsetjenesteloven, så vil jeg understreke at det som beskrives der sykehusvirksomhet. Det handler om hvis jeg som statsråd hadde kommet på den oppsiktsvekkende ideen å for eksempel selge sykehuset Telemark sin virksomhet til en privat aktør. Da hadde jeg måttet komme til Stortinget med det, selvfølgelig, men det har jeg absolutt ingen planer om. Siste replikant representanten Torgeir Knag Fylkesnes. Fylkesnes, vær så god. Jeg synes det var litt oppsiktsvekkende at helseministeren mente at forslaget til Arbeiderpartiet var det samme som utgangspunktet for forhandlerne som regjeringen og helseforetakene nå har med Tinn kommune. Det ble sagt at det var noen prinsipiell holdning her. Et prinsipp når du anvender den samme tenkningen på de samme tilfellene. Det utgangspunktet. Det betyr at hvis du har en helt identisk eller tilsvarende tilfelle, så skal du anvende det samme prinsippet med tilsvarende eksempler. Kan helseministeren komme opp med ett eksempel fra Helse-Norge der historikken lik den som har vært rundt Rjukan sykehus, der man har blitt overdratt sykehuset for 1 krone fra Hydro? Statsråd Bent Høie, vær så god. Jeg har ikke en fullstendig oversikt over det nå, men det ikke noe unikt at bygninger som I dag brukes til offentlig sykehusdrift, har en historisk opprinnelse fra private gaver. Et annet eksempel på det for eksempel Nordfjord sykehus, som ble gitt I gave I sin tid, og en rekke andre sykehus. Jeg klarer ikke nå å huske om Sauda sykehus hadde samme historien, men jeg kan ikke utelukke det. Det en rekke andre sykehus som også bygd opp delvis av store innsamlinger. Men det vil ikke ha noen betydning for det økonomiregelverket som gjelder på dette området, loven som gjelder på dette området, opprinnelsen til bygget, det eierskapet nå, som har betydning for det.